Jeg er på vei til Sankthanshaugen her i Oslo for å møte Sunniva Gylver. Sunniva er jo glødende opptatt av rettferdighet og dialog. Og jeg gleder meg til å møte henne, fordi jeg er spent på hvor hun har fått dette engasjementet sitt fra. Men først skal jeg ta meg helt fra gateplan og opp i tredje etasje. Er det deg som skulle ønske meg velkommen? Sunniva. Velkommen. Så hyggelig å se deg. Like måte. Så fint velkommen du bor. Se her. Så fint. Du, det er de gamle, store leilighetene. Opprinnelig så var vi kollektiv her, men så kom det ene og det andre barnet og sånn. Og da flyttet de andre ut. Ja vel, ja vel. Er det lov å se seg litt rødt? Ja da, det er det. Her er hele balletten. Mange barn er det her i huset. Her er det tre, hvis du ikke regner med den fjerde og nyeste babyen på fire. Og det er den der lille der? Det er den lille der. Er det deg som ønsker deg den? Nei, jeg har en mann som har stor overvisningskraft. Ja. Så når han i løpet av døgn fant ut at, ja, men hun er gøy. Det er det vi mangler. Så tok vi imot en som skulle omplasseres. Så det gikk fort. Men det er kompromiss da. Sånn er det jo når man skal leve sammen, at man må prøve. Ja, sånn også er det. Finne kompromisser. Og levd sammen, det har du gjort lenge. 30 år. Mm. Du, han fridde fort. Etter tredje gang. Så det var nok en solid doseflaks. Etter tredje møte? Ja. Så det, eller på det tredje. Så jeg ante jo ikke hva jeg gjorde. Norske TV-serier ble kjent med Sunniva Gylver i 1996, omtrent samtidig med at hun var ferdig utdannet teolog. Hennes første opptreden på TV var i programserien Nåde den som tror på TV 2, og deretter som programleder i flere programserier, både på NRK og TV 2. Hennes utradisjonelle presteutseende og hennes sterke meninger gjorde at hun ble en flittig brukt debattant, og var stadig å se i debattprogrammer utover 2000-tallet. Nå skal vi få inn Sunniva Gylver i TV 2 forresten. Hva vil du si? I 1997 begynte hun som studentprest og har siden 2003 jobbet som menighetsprest, både i Grønland og Fagerborg menighet i Oslo. I 2006 ble Sunniva Gylver historisk. Som første kvinnelige prest blir hun invitert til å tale i en muslimsk moské. Blant annet som et resultat av hennes brennende engasjement for dialog mellom religionene. I mai 2017 kunne det vært slutt for Sunniva. En kollisjon med en bil fører til alvorlige skader. Og når jeg møter henne nå, har hun så vidt begynt å jobbe igjen. Hvordan beskriver du deg selv? Engasjert. Så tror jeg er ganske ærlig med folk. Jeg er ganske lett for å dele av mitt eget. Så er jeg brennende opptatt av tro og rettferdig fordeling og klima og religionsdialog og vennskap. Ja. Jeg måtte bare få det lille inntrykket først. Du, hvor er det du begynner hen? Vi er 7. januar 1967. Ja. København. Oh, ja. Far er dansk, og fra en familie med kristne og ateister, både sekulære, ikke-religiøse og religiøse mennesker. Mens mor er da tremenning til Kjell Magne Bondevik. Så det er jo Bondevik-slekta, med mye prester og lærere her. Så det var liksom både Norge og Danmark, tro og ikke tro, og ganske ulike folk til dels. Så det var et mangfold, da. Deler mor og far tro? Etter hvert så gjorde de vel kanskje det i større og mindre grad, men fortsatt ulike, og sånn som jeg husker det, så ble jeg fort veldig vant til at folk som gikk inn og ut hos oss tenkte og trodde forskjellig. Jeg må altså by deg med på en kjøretur. Hvilket vær! Ja, det er jo helt fantastisk. Det er jo så strålende. De første årene tilbringer familien til Sunniva i Bergen, hvor hun får en tøff skolestart. Og det blir ikke særlig bedre for henne når familien etter hvert flytter til Nordstrand i Oslo. Og dit er vi på vei nå. Vi kom jo hit i 1974, ja. Og da var ikke Nordstrand blitt så rikt som det er nå. Jeg hadde jo ikke noen formeninger som knapt syvåring om Nordstrand som sted. Nei. Det er et sted som de aller fleste ikke har et likegyldig forhold til. Enten så elsker man det, eller så synes man det er ganske mye som utfordrer. Jeg skiftet dialekt visst nok umiddelbart. Så jeg fortsatte å snakke bergensk hjemme, og så snakket jeg østlandsk på skolen. Jeg var jo livredd for ikke å passe inn. Det var ganske mye som var komplisert, så mye jeg skulle prøve å
holde på plass og navigere i. Den innkjørselen inn til høyre her nede, der vokste jeg opp. Og nå bor ikke noen familie her? Jo, faren min bor her fortsatt. Han gjør det? I det røde huset her, så bodde vi to familier. Jeg har jo fått vite etterpå av den ene venninnen jeg har fra barndomstida, da, at det ble kalt Villa Villakula. Huset til Pippi. Det var liksom sånn hvorfor det rare huset. Nei, det var nok i kombinasjon av at det var hjemmelagde møbler mye. Far hadde snekret og mor hadde sydd. Og at jeg hadde en dansk far med stort skjegg og svære smykker, og ingen skjønte helt hva han sa. Og at det var liksom litt sånn uortodokst hjemme, da. Så vi var nok ikke en sånn helt A4-Nordstrandsfamilie. Jeg opplevde starten på skolen som vanskelig, at jeg ble mobbet og holdt utenfor, og vi var liksom en sånn tre jenter hvor de to andre var min opplevelse, fort fant sammen mot meg. Og jeg husker at det kunne gå en uke hvor noen hadde bestemt at ingen skulle snakke til meg, og da gjorde man ikke det. Da var jeg luft liksom i en uke, og det er ganske sånn sterk opplevelse å gå rundt og rett og slett oppleve at ingen responderer på at du er der i det hele tatt. Kan du se i ettertid hvorfor det skulle bli sånn? Jeg var nok en sånn liten, grå, usynlig en som bare ville passe inn. Og så var jeg flink på skolen. Det var liksom det jeg hadde å lene meg på. Det var det å komme som ny, når ting hadde allerede begynt å sette seg, og folk hadde venner og veninner. Det var ikke enkelt. Jeg husker blant annet at jeg sto ganske ofte oppå steinen her, og liksom kikket bortover Solveien, fordi at lenger borte i gata her så bodde det da tre brødre som var nok så beryktet. Og jeg var så livredd for at de skulle liksom komme samtidig med meg. Husker at de liksom truet meg å sette fyr på jakka mi og mobbet meg og ertet meg og sånn. Så jeg liksom visste at hvis jeg sto på her og så bortover og ikke så de brødrene da, så kunne jeg liksom spinne i vei til skolen og komme meg i sikkerhet før de kom. Men i 5. klasse så toppet det seg hvor liksom de skulle ta meg da. For da hadde jeg tråkket, dronningen i klassen på tåen i en innebandy-time. Og jeg veide jo 20 kilo i 5. klasse og kunne trenge meg inn på baksiden av ribbeggen. Jeg var virkelig en bitteliten flis med gymsokker, og på innebandy-timer hender det jo at man tråkker på noen. Men det ble jo et påskudd for at da skulle jeg tas. Og så kom jeg på skolen dagen etter, og da står alle jentene og noen av guttene oppe i et hjørne, og så kommer denne Hege ned, da, som jeg jo kjente like mye og lite som de andre egentlig. Og så sier hun at i dag skal de ta deg, men jeg skal gå sammen med deg. Og sånn jeg husker det, så var det nettopp det hun gjorde, at når de da lugget og tømte sekken og dynka meg og sa stygge ting og sånn, så gikk Hege sammen med meg. Og at jeg den dagen, sånn jeg husker det, fikk både en opplevelse at jeg var verdt å stå opp for, og et ideal. Sånn skal jeg bli. At jeg skal klare å stå opp for de som trenger meg. Så det anser jeg litt som et sånn startpunkt på hva skal vi si, min ferd mot et mer synlig jeg. Konfirmasjon, da er du 14-15. Mm. Og så er søsteren din veldig dårlig. Hun er veldig dårlig. Gunvor ble jo dårlig på en måte her, da jeg var 12 og hun var 11. Det er jo tidlig å få anoreksi, eller spiseforstyrrelser, som Gunvor fikk. Og dette var jo ikke noe man snakket om på den tiden. Så jeg husker som første gang at vi skjønte det rundt jul, for det var jo da familien igjen var samlet rundt veldig mange måltider. Og da kunne man huske at i sommerferien så hadde hun liksom evnet å alltid på et eller annet vis snike seg unna eller spise markant mindre, da. Og så var det 4 år. Inn og ut på sykehus og på behandlingssenter på Larkollen. Og i midlertidig fosterhjem. Og hjemme. Og det var forferdelig. Det er ikke sånn at jeg går her jævlig. Det har jeg ikke behov for. Nei. Så jeg kan liksom sende henne en tanke hvor som helst. Jeg tenker jo at hun er i Guds hender. Hva slags sorg hadde du når hun døde? Jeg opplevde nok både at det var veldig... Ikke sant? Det blir en mix av
sorg over å miste en søster som var bare et år yngre enn meg. Vi hadde jo liksom elsket og hatet hverandre hele veien, og det var min nærmeste lekekamerat også, ikke sant? Jeg var jo også sint. Jeg synes hun hadde jo tatt all regi og all energi og all oppmerksomhet i disse 4 årene hvor hun hadde vært syk. Og jeg hadde jo sett hva det gjorde med moren og faren min. Og jeg var lei av å ha en sær søster som ingen skjønte helt var feilt, men som stadig vekket oppmerksomhet på en eller annet vis, da. Og så var jeg nok litt lett, da, fordi at jeg hadde liksom prøvd og skulle hjelpe henne, og andre hadde prøvd å hjelpe, og nå var det liksom ikke noe mer å gjøre. Det er jo en lettelse på et vis at du kan ikke gjøre noe mer. Det er litt gåtefullt for meg at det var hun som skulle bli så dårlig. Altså, jeg opplevde at hun på mange måter var mer på plass i livet sitt enn jeg var. Og mer robust på et vis. Men, så det er nok litt gåtefullt enda. Ble det et knekk eller utfordring for din egen tro? Hvor Gud var når dette skjer og hun dør på denne måten? Jeg vet hva, det kan jeg ikke huske at jeg ville si det sånn. Men voksne kristne var veldig opptatt av å forsvare Gud og få ting til å gå opp. Man skulle liksom få ting ihop, og det er en mening med alt. Og det husker jeg at jeg gjorde voldsomt opprør mot også da som 16-åring. Da. At jeg sa til Gud høyt og tydelig at vet du hva, det gidder jeg ikke. En sånn Gud som må forsvares i bøtter og spann. Nå er det faktisk vi som er lei oss. Du, Gud, får tåle det. Og at jeg ble veldig opptatt av, jeg sa til meg selv at jeg skal aldri snike meg unna vanskelige tekster eller erfaringer. Jeg skal snakke sannferdig om tro og liv. Sunniva utdanner seg til prest, og etter flere år som studentprest får hun jobben som kapellan i Grønland menighet. Her blir hun viktig i dialogarbeidet mellom religiøse ledere fra forskjellige religioner, og blir historisk som den første kvinnelige presten som taler i en moské. Etter 10 år som prest i Gamle Oslo, og en periode som stipendiat på menighetsfakultetet, begynner hun som sogneprest i Fageborg. Men etter 1 år i jobben er det nesten slutt for Sunniva. Du, her krasjet du. Ja. Hva skjedde? Nei, jeg kom nedover her da, den veien vi gjør nå, syklet forbi kirken. Og det siste jeg husker er at jeg så på kirken og tenkte at den er fin. Og så kom da lyskrysset her 100 meter lenger ned, og så kom det en eldre kar oppover kjørende fra Bislett og skulle svinge til venstre her i Sporveisgata. Og jeg husker som sagt ingenting, men ut fra det vitnet forteller, da, så stoppet han ikke. Han ventet ikke på meg, og så holdt ikke vikeplikten. Så da når jeg skjønte det, så hogg jeg i bremsen, og jeg var jo i god fart ned bakken. Så jeg stupte over sykkelen og landet, noen sier først i karosseriet, og andre sier rett i bakken. Og så kjørte bilhjulet over meg, over hodet mitt. Bilhjulet over hodet ditt? Så det så stygt ut. Hvordan var de fysiske skadene? Nei, de var jo omfattende. Jeg hadde rett og slett store blødninger inni hjernen og flere brudd på kraniet. Så da jeg kom inn på Ullevål på intensiven, så sa de ut fra det jeg har fått vite på morgenmøte dagen etter at hun klarer seg nok ikke. Du husker ingenting av dette? Nei. Husker ingenting. Mannen min fant på Find My Phone når jeg ikke kom hjem, og han ikke fikk tak i meg. Så fant han telefonen min på akuttmottaket på Ullevål, så han syklet jo opp det forteste han noen gang har syklet. Og da var jeg nettopp kommet inn og så jo ikke ut med avrevet øre og knust kjeve og punktert lunge og blåmerker overalt. Og ja, jeg så visst nok ikke ut. Hva var hans reaksjon? Nei, det var jo sjokk selvfølgelig, men han håndterte det jo på mange måter fantastisk og skulle jo hjem og ta seg av 3 tenåringsbarn og sånn. Og jeg var jo immer redd for å dø fra barna mine og de jeg elsket. Samtidig var jeg veldig sånn rolig, sånn som jeg husker det. Særlig en natt hvor jeg lå og kjente på disse tingene og tenkte at men jeg har fått leve det livet jeg ønsket å leve. Jeg har fått oppleve utrolig mye fint og sterkt.
Jeg har fått sett noen gode spor. Jeg har ikke noe uoppgjort med noen. Og jeg tror på en Gud som skal bære meg gjennom og ut på den andre siden. Og ha mine elskede mennesker i hendene sine, uansett hva som skjer. Jeg husker ikke at barna var der den første uken, mens det var det jo. Og synes nok det var forferdelig, at da var jeg veldig lite meg selv og veldig skadet å se til. På konfirmasjonsdagen til yngstemann, som da var 14. mai, og ulykken skjedde. Ble jo overkjørt 5. mai. Så 9 dager etterpå. Han ble jo konfirmert, men vi måtte jo midlertidig avlyse festen. Og da var de oppe på sykehuset hos meg, og det ble en sånn hellig halvtime. For da hadde sykepleierne gjort alt for å pynte meg litt, og vaske håret og få på meg vanlige klær, og sminke bort en del av blodutredelsene. Og jeg hadde nok fått litt mindre morfin, så jeg kunne snakket mer som meg selv og var mer gjenkjennelig. Så det opplevde nok familien som et vendepunkt. Og den halvtimen vi fikk sammen på sykehuset ble sånn sett en helt fantastisk konfirmasjonsfeiring, da. Og er vel en av mine sterke opplevelser av Guds nærvær. Selv om det ikke skjer på, hva skal vi si, sensasjonelt vis med lys eller skikkelser eller stemmer fra oven, så var det en sterk opplevelse av at både Gud og menneske var til stede, og at her snur det, og at her kan vi håpe at det kommer til å gå riktig vei. Det har gått nesten 1,5 år siden ulykken. Fortsatt er hun preget av det som skjedde, men er tilbake som prest her i Fageborg. Ops. Er det åpent da? Her er det åpent. Velkommen inn. Så fint, vet du. Det er en nydelig rom. Ja, over 100 år gammelt. Dette er kirken vår. Så stort og åpent. Så jeg liker den veldig godt. Det er folk her. Ja, da vet du det. Det skjer noe her nesten alle ettermiddager og kvelder. Men det er jo meningen. Vi ønsker jo å åpne rom og være en storstue i nærmiljøet. Så her er det orkester og kor og grupper og aktivitetsskoleting. Og orgelet bruker dere? Ja, så bruker vi orgelet. Det er veldig flott. Når begynte du å jobbe igjen? Jeg begynte så vidt igjen i oktober i fjor. Så er det nok så nøyaktig et år siden. Fulljobb, eller? Nei. Det var en liten prosent. Og så var jeg 20, og så gikk jeg opp til 50 etter jul. Og nå er jeg oppe i 75. Og så håper jeg å komme i fulljobb etter hvert. Betyr det at du blir helt frisk? Det vet man vel ikke, men jeg tror kanskje ikke det. Jeg tror nok at noen av de senskadene jeg har med meg, de må jeg regne med å leve med i forhold til svimmelhet og ikke noe sidesyn og sånn. Så noen ting tror jeg vil henge igjen. Men i forhold til hva kroppen har vært igjennom, så tenker jeg at jeg skal være veldig, veldig fornøyd med at jeg er der jeg er. Jeg ble bedt for i hver eneste kirke og moské i hele Oslo, tror jeg, og mange andre steder. Enormt mye omsorg, både praktisk og åndelig og på alle vis. Men det blir jo en sånn ettertanke at en del av de jeg møter som prest, får jo ikke en promille av det jeg får. Så da tenker jeg jo at virkelig noe av oppgaven min er å gi det videre. Alt det gode jeg blir utsatt for. Prøv å bidra med det gode jeg kan da. Jeg har bare rett og slett opplevd veldig sterkt å ha blitt båret av Gud og av mennesker gjennom alle de tingene som har vært vanskelige, altså i ulike faser av livet. Jeg har nok også opplevd et veldig sånn sterkt nærvær av det jeg da tolker som Gud. Et nærvær av en elskende Gud som bryr seg og som under alle dyp holder. Jeg hadde fått utrolig gode verktøy for å håndtere det gjennom prestejobben.
Og det tror jeg handlet om at jeg hadde en eksistensiell beredskap. Og det betyr for meg at jeg både har en Gud der jeg kunne øse og klage og være redd og sint og alt jeg trengte, og samtidig alltid et større perspektiv på hva som betyr noe, på hva som er viktig, på hvordan jeg vil prøve å leve livet mitt sånn som det nå er, og med de rammene jeg nå har. Det er jo ikke bare det at du går med presteskjorte hvor det står prest over hele brøstet, men du går med to kors, som om ett ikke skulle være nok. Du må forklare for meg, altså. Jeg skjønner at det må bety et eller annet. Vet du, jeg fikk en liten oppenbaring, da, hvis jeg skal si det. For jeg hadde litt vanskelig for å velge mellom korsene mine, da, for jeg likte begge to. Det skjønner jeg godt. Og så tenkte jeg, her har jeg samlet alt det jeg er prest for, og det jeg lever og dør på. Det underste korset har et bilde av Jesus. Korsfestet, det minner meg på Gud korsfestet, at Gud har vært og er overalt i de mørkeste kroker av verden, at vi aldri er alene. Og så minner det meg på alle andre korsfestet, at vi aldri må slutte å bry oss. Og det øverste korset, det er tomt, og det minner meg på kraften i oppstandelsen. At det finnes en guddommelig kjærlighet som ga seg selv for oss, og som i det var sterkere enn alt det som truer og overvelder. Jeg holder på de hver dag. Og det gjør at jeg kan gå ut i morgen og møte en ny dag og nye mennesker. Så nydelig. Du vet hva? Det har vært fantastisk å være sammen med deg. Like måte. Lykke til, Gud besigne. Tusen takk. Da stikker jeg, og så får du fortsette prestegjerningen din her i Fagerborg. I mitt flotte rom. Ikke sant? Hvilket rom? Der bønnene sitter i veggene. Gjør det ikke det? Jo. Takk for at du så på. Ikke glem å abonnere på kanalen vår. Da får du oppdatering når det kommer nye episoder av Reisen hjem.